You got the first time you have done.
en som dårlig akkurat nå at jeg aldri skjønner med meg av den der jævla spotten at jeg ser absolutt ikke om det et menneske lokal. Det noe her? Ja! Der var det jeg trodde. Ok, vi fortsetter. Denne låten handler om at alt du gjør I livet, det må du betale for på et eller annet tidspunkt. Den heter The Hammer and the Wheel. Right, there is bad. There are no certain ways to make us a dreamer. You push a lot of me down and capture in the end.
Da må du snakke litt på dialekten, og noen som ikke har sjansen til å bli forstått. Det deilig der å kunne bruke dialekten sin egentlig. Nå rundt i Europa. Ingen kjenner Kristiansands dialekt, men det nok. Har du vært rundt omkring i Norge? Det vanskelig å bli forstått. Men endelig, deilig. Det blir bloodlights I kveld. Det blir uansett hvor mange gammel folk kommer med en jam. Jeg vet ikke om alle har hørt om The Damn der hjemme. Kameramannen har garantert gjort denne låta. Og du også. Ok, og hva heter The Damn? Vi kjenner av Heroes. Thank you.
Var det fett, eller? Må det passe deg? Nytt. Som gjest at det helt passe deg. Thank you.
Takk skal du ha! Han jævla trangt av hoppen, det helt umulig å bevege seg. Jeg som har så jævlig lyst til å danse. Ingenting jeg kan høre med det, altså. Jeg får ikke deres jobb. Hva sier du? Det favoritten? Da sparer vi den litt til. Det noen her som har hørt Bloodlights før, eller helt bortsett fra de gutta foran her? Nei. Ja, der. Du helt sikker? Sånn det, ass. Dere som ikke har hørt Bloodlights før, glad for at dere fikk høre det? Ja, litt. Jeg ikke helt overbevist, ass. Men vi får bare fortsette. Vi kan ikke gjøre noe å spille. Neste låta heter One Eye Open. Thank you.
var slutten. Den handler om meg. Den handler om bandet. Og den handler om bandnavnet. Så da kommer du selv gjette hva låta heter. Irriterende fyr fra Oslo som skalla og har svære kuleøyne, og den heter Bald and Outrageous. We'll be right back.
bare sjekke at dere var her. Det jævlig viktig at dere her akkurat nå. For at nå skal dere få mulighet til å hilse på disse fantastiske folka som befinner seg på scenen. Utenom meg, selvfølgelig. Fra Norges kanskje verste fylke. Da burde alle gjette at det Østfold. Men uansett, man finner juveler overalt. Østfold ikke noe unntak. Kan dere se bak meg? Så slår dritt ut av disse trommene. En av Norges beste rocketrommes. Mine damer og herrer, ikke noe for we'll be right back.
gøy. En siste låt som dedikert til alle dere som kommer til dag. Det handler om hvor fett det for oss å stå på en scene og spille, og den heter Addiction.